rød tall? Hæ? Er det rød tall? Mm. Den blir fin. Skal lage kremmerus, skjønner du. Dette blir jævlig bra. Husker ikke hvordan man gjør det når det er bølla. Dette blir jævlig bra. Tidene skremmer ut. Der! Der, var den fin. Var den helt riktig bånd? Jeg har bagatt heller. Ja. Teip fikser alt. Ja. Da blir det tyggeskule for oss, da vil du. Teipen satt bare ikke så veldig godt nå da, plutselig. Skal ha den her oppå. Perfekt. Nå gjør det sånn. Så skal den ligge i jakkelomma. Så når vi kommer bort på skøytebanen, skal det en tyggeskule på deg, eller? Skal en tyggeskule, du er? Skal en rosa tyggeskule, du er? Døren! Tyggeskule! Nå må jeg pakke den på plass. Putt i lommen. Den ligger der til etterpå. Turtle! Du må sjekke postkasseri! Du har feil vinkel. Har jeg fått bok? Nå har du fått bok. Jeg la den opp der for å huske den. Egentlig. Å, spennende meg jo. Her er du. Kommer du rett til. Du kan ikke legge opp i der igjen, for da... Nei. Men det er den som er spennende. Glemmer mellom hver gang. Ja, takk. Det er hver gang. Hostiplan, da. Glemmer at du har. Tusen takk. Nå er det en. Å nei. Nå blir det bare en igjen, da. Nei. Jeg kan ta to nå, da. Begrenset antall, ja. Ja, det skal jeg love deg på den lille boksen der. Det er sånn påfyll, endelig. Begrenset antall. Nei, det er ubegrenset antall. Du må nesten ta vare på den der, altså. Flipkamera. Kom på en tvang på flipkamera. Skal du på skøyta? Jeg skal på skøyta. Jeg har en støvel og en skøyte på meg. En støvel og en skjøyte. En støvel og skjøyte? Jeg elsker når det skjer. Elsker når det skjer, jeg elsker det. Det blir litt kjøtt. Det skal sies. Ja, det kan jeg tenke på. Jeg synes jeg ser... Se så kjøtt der, ja. Se så kjøtt der, da!
Her skal vi nå kose oss i flere timer. På en fredagskveld. Helt normalt. Har du problemer? Ja. Kom inn. Faen, jeg hadde den på meg i stad, jo. Uten å røre. Der! Der var den inni! Der kom den! Ser! Ja! Turtle har hockeyskøyta. Og Hia har danseskøyta. Det er sånn det er når man har store brødre, da har man hockeyskøyta. Jeg låner Susanne sine danseskøyta. Ja, og Susanne. Susanne! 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 Nå er det hjemme seg. Susanne er under knuta. Slammer seg under deg, men jeg lover. Jeg lover. Jeg lover. Plutselig slår jeg over til Bergen. Ja, skjøyta. Det står Susanne der, jeg lover dere. Jeg skal bare stramme litt. Jeg har aldri klart å gå på hockeyskøyter. Hvorfor ikke? Jeg har aldri prøvd. Det var dagens nummer to. Jeg tror ikke altså jeg har fått det på film begge to. Åh, helt utrolig. Du kan få prøve å bli det. Ja, gjerne. Men ikke akkurat nå. Nei, jeg har slitt så jævlig med å få det på. Men jeg lurer litt på om jeg ikke har lyst til å reise meg. Jeg skal ha dette på film, altså. Hvor lenge er det siden du har stått på skøyta? Nei, det var ikke et par år. Par år? 3-4 år. Jeg skal nok klare det. Dette går fint. Oh yeah. Jeg har det godt på søyte på. Ja. Oi. Hadde jeg feil luevalg i dag, kjenne jeg. Nei, for da pakket jeg i går. Kan ikke pakke lue til i dag i går? Nei, det går ikke. I morgen? Nei, nei, det går ikke. Beklager. Spesielt ikke i morgen. Jeg bare elsker sånn at du har hull i rumpa. Ja, jeg vet det. Skal du se? Jeg elsker det. For det har jeg hatt lenge. Ja, det er jeg fullt klar over, du. Det har du hatt siden... Se her. Hull i rumpa. Men det er flere lag innover her. Så det går fint. Utrolig. Ja. Ute på søyter. Helt utrolig. Få se noen ballerina-trinn her. Det var det. Se dem.
føttelag. Og hva har du på føttene? Skøyter. Ja. Jeg tror du hadde gått fortere bak på rumpesumpen. Uten akebrøtt. Nå blir sikkert barna kjempefornøyd når du har kjørt søyter i akebakken. Eller skjøyter som ikke har pigger for ham. Du kan prøve mine. Ta det etterpå. Ja. Denne funket ikke i hvert fall. Vi ser. Helene har på seg hockey-skøyter. Jeg har hatt noen danske-skøyter bare. Det går ganske fint, da. Hvorfor er det du pleier å gjøre sånn? Det var sånn, ja. Jeg har ikke tagger på skøytene mine. Jo, det har du, men jeg har ikke på mine. Knall og fall. Men jeg bremser ikke. Jeg går ikke å bremse, vet du, for at jeg har ikke de tagene. Nei. Jo, really? Hvorfor har du ikke på deg votter? Hæ? Hvorfor har du ikke på deg votter? For jeg er så jævlig varm på beina. Ja, ah, du? Ja, nå er jeg kald. Jeg kommer. Se den her. Det er varm. Jeg er varm, ja. Jeg tror på å danse seg etter. Det går bra. Du kan jo faktisk gå på danseskøyter. Tøtl? Ja. Her er den. Vi skulle bare hit, ja. Ja, men. Jeg trodde vi skulle bort dit, ja. Vi skal bort der og her, ja. Nå står vi på boa. Boa. Her er boa. Fordi her er det en bekk. Stor bekk. En stor bekk. Ikke en liten elv. Og dette her, hvis man går litt lenger bak. Da er man i krysset på tvers. Da går man her i krysset på tvers. Her går bekken langs med her. I krysset på tvers. Bort hit. For her går det. I krysset på tvers. I krysset på tvers. Ja. Den og store bekken. Den ender, og den er full av gress. Full av gress. Ja. Du kan bare putte enda opp her. Du kan bare beite seg vei. Kanskje jeg skal ta det med dit? Jeg kan så det. Ta det og duppe dem litt. Nei gud, da fyser vi og gjør. Ja, det vil vente. Ja, vente. Vente med det. Ja. Sommeren, tenker jeg. Sommeren. En fin sommerdag kan vi få bade i bekken i krysset på tvers. Ja, i den store bekken. Under boa. Under boa. Under boa. Det blir jævlig bra. Her er boa. Hva er det han driver med, han da? Det vet jeg ikke. Er det ikke helt god hodet ditt? Fomle? Nei, du vet ikke Fomle. Frode var det. Kan du fortsette med det du driver med, er du grei? Vær så snill. Det er så endelig. Nei, da var det ikke noe spennende lenger. Han var litt spasmisk et øyeblikk her. Jeg kan tenke meg at han kanskje hadde et lite epilepsi han på. Se, nå kommer han. Nå, enda mer. Jo, det er riktninger. Skulle saken da? Nei, folk er spasme nå. Det var plutselig ikke noe spennende. Nei. Hater nå det, ser jeg. Hater nå det.